was wondering about your mama. We can't back down. Do we have what it's good? They are ain't the shoddy hair. Det var dagens konsert. Men heisan dere, nå det på tide med en Q&A. Jeg pleier å ha månedlige Q&As på kanalen. Det har vært litt sånn opp og ned den siste tiden nå, fordi jeg... jeg klarer ikke å holde rutina. Det vanskelig for meg. Men jeg bedt dere stille spørsmål til en juicy Q&A, så vi får se hva dere har kommet opp med. Let's go! Hva definerer en god sexpartner for deg? Hva liker du i senga? Ai, ai, ai. Jeg er jo mer glad i å gi enn å få, if you know what I mean. Ja. Jeg er veldig glad i en mann som tar kontroll, og som kaster meg litt rundt, og som choker meg litt, og som slår meg alene. Hvorfor har sex blitt så voldelig? Det liker jeg. Jeg liker en mann som bare tar tak i meg og bare legg deg ned og bare bli liggende, din jævla hone. Men når man er i et forhold, så er jeg jo veldig glad i at man har, altså begge deler, man har den røffe greia, hvor man bare har sex og knuller, og så at man elsker. Det tar det litt rolig, man er litt intens med det blikket, man følger hverandres rytme, har øyekontakt og sånn. Jeg sliter med å ha øyekontakt med for eksempel et one night stand, det synes jeg skikkelig kleint. Men jeg også veldig glad i et godt forspill, at man på en måte kan ligge og snakke litt og puse litt og litt sånn. Men alt i alt så er jeg en person som liker ting litt røft, da. Hva bruker du til å onanere? Da bruker jeg fingrene mine. Jeg er ikke noe sånn, jeg har ikke noe dildo og sånn. Det er egentlig ganske rart med tanke på hvem jeg er og hvor glad jeg er i sex, men nei, jeg bruker ingenting annet enn Dolls Babies. Har du noen gang opplevd at du har blitt hørt slash hørt noen i kollektivet av sex? Her i kollektivet så har jeg hørt Fredrik. Ingen her har hørt meg, men i det gamle kollektivet så var vi jo litt flere, og flere gikk i gangen og sånt, så da ble jeg hørt. Og det er flaut. Men det er verre å høre andre enn at du selv blir hørt. Fredrik, vi må sette opp litt tjukkere vegg imellom her, ellers må du se til helvete å flytte den senga di på andre siden av rommet. Har du hatt toksik venner? Fortell. Yes, det har jeg hatt både før og nå, egentlig. Men det er venner generelt som ikke klarer å være glad på dine vegne, eller som også kan ha problemer, men synes at deres problemer er verre enn mine, og det er liksom, det er ikke noe konkurranse i hvem som skal ha det verst. Først så tar vi deg, og så tar vi meg, eller omvendt. Og det er ting som drainer meg for energi, og jeg merker veldig godt hva slags mennesker som gir meg energi, og det er de jeg henger med. Det er sikkert mange som har fått med seg at jeg har blitt ganske god venn med en jente som heter Juliette, og det, altså, hun gir meg liv. She gives me life. Hun er så søt, og så morsom, og så spontan og kul jente. Sånne mennesker trenger jeg i livet mitt. Og dere husker jo Camilla også. Camilla er jo en jente for seg selv. Aldri opplevd fetere jente. Men det som er med meg, og nå som jeg har blitt eldre, så føler jeg på en måte at jeg er bevisst bare, ai, den personen, den gir meg ikke like god energi. Derfor så velger jeg å blokke den personen. Det er mer det at jeg ikke ønsker å henge, og derfor så blir det ikke til at jeg skriver heller, på en måte da. Så mennesker som bare ikke gir meg riktig energi, de tar jeg heller ikke kontakt med. Beste sexstilling, doggy, tror jeg. For der kan man være litt røff, men jeg er også glad i misjonær, for der kan man ha øyekontakt, men da skal det jo være med en person jeg kjenner. Hvor mange ekser har du? 4. Ja, 4. Har du noen gang vært utro? Det har jeg ikke. Og det fikk jeg virkelig testet når jeg var i et forhold med en person for 5 år siden, eller noe. Jeg mistet totalt interessen i han, men vi var veldig støkk med hverandre, og jeg ville heller være med han og være trygg enn å være single. Så det endte opp at vi ikke hadde sex på et halvt år, og jeg hadde ikke følelse for han, jeg fant han ikke attraktiv, ingenting. Og da kunne jeg gått ut og knulla noen andre, men det gjorde jeg ikke, fordi jeg var jo glad i han, og jeg hadde respekt for han. Det var jo faktisk en fyr på byen en gang, når jeg var i et forhold, som lurte meg, som sa, kan du kysse meg på kinnet? Det var en person som jeg halvveis kjente, eller halvveis visste hvem var, så vi satt og snakket, og så sa han, kan du kysse meg på kinnet? Og så snudde han seg, og så kysset jeg han på munnen, og så begynte jeg å grine, og ringte til daværende kjæreste, og fortalte henne dette her, bare, jeg gjorde sånn, det var ikke meningen, han lurte meg, lalala. Så jeg får dårlig samvittighet for alt, så jeg kunne aldri hatt sex med noen på, nei. Det hadde aldri gått. Hva er skjermtidssnittet ditt på? Nå er det jo mandag da. Går det an å sjekke hva jeg hadde for forrige uke? 2 timer og 16 minutter.
Det var jo ingenting da. Men jeg har vært veldig mye av telefonen denne uka her, på grunn av ting. Så det jeg stolt over! Hva ville du gjort hvis du kunne ha byttet kjønn for en dag? Hvordan har du blitt så jævlig digg de siste årene? Boy, bye! Jeg har alltid vært digg, hva snakker du om? Hva slags oppmerksomhet liker du at gutter gir deg? Jeg er veldig glad i den erteflørtinga. Den der at man er litt sånn småfrekk. Altså ikke sånn, æsj, den kjolen der burde du ikke gå med. Men litt mer sånn, samme hva du har på deg i kveld, det der skal av uansett. Skjønner du hva jeg mener? Jeg liker jo at gutten er litt sånn, gutten? Gutten? Jeg er ikke noe fan av den vanlige sånn, hei, hei, skjer, hei, så pen du er. Men mer den, åh, nå det 2 dager siden jeg har sett deg, send bilder av støgge trynet ditt, jeg savner det. Tror jeg mener, litt sånn. Ellers så er jeg jo glad i komplimenter, og jeg blir jo litt lei fort hvis jeg ikke får noen komplimenter. Fordi at man vil jo høre at man ser bra ut, eller man, altså... Hallo. Og så er jeg veldig glad i gutter som på en måte viser at de har, eller legger merke til ting du sier da. For eksempel at det er noe jeg nevner, og så en uke senere så tar han det opp. Og så er det sånn, åja, stemmer det, jeg hadde glemt at jeg sa det, men du har fått med deg, det er kult. Og så hvis man er på fest for eksempel, og så sitter man på hver sin side av rommet, og så får man øyekontakt, og så er det litt sånn flørtende sånn over rommet. Det er sånn... Alle disse sitter rundt meg, men jeg har bare øynene mine på deg. Hvordan klarer du å naile livet selv om du har både angst og ADHD? Hvis du tror jeg klarer å naile livet, da har jeg gitt fra meg feil budskap, eller så har du sett for lite av videoene mine, fordi det gjør jeg absolutt ikke. Hva er din kleineste date/Tinder-date? Åh, fy faen, ok. Ok! Ok, er dere klar? Min kleineste Tinder-date. Fy faen. Ok, før da jeg gikk på masse dates og sånn, så drakk jeg et par øl, gjerne kanskje 3, før jeg turte å møte en fyr. Fordi jeg er et sosialt nervebrak og blir så fort nervøs, så jeg må alltid roe meg ned med noen øl. Men jeg skulle møte en fyr, han var veldig, veldig smart, studerte musikk. Og vi møttes en gang, og du ikke noe mer til det. Vi dro på quiz sammen, musikk-quiz, på Smelteverket her i Oslo. Superkult sted. Han studerte jo musikk, så han kunne jo alt. Han kunne høre at denne biten var fra 70-tallet, liksom. Det var såpass. Sånn at når vi kom til quiz-delen, så var jo han kunne jo alt. Han svarte jo på alt med en gang. Jeg rakk jo ikke, liksom. Så kommer det en sang av Beyoncé som jeg kan. Og jeg bryter jo selvfølgelig ut med en gang, og er kjepphøy som faen, og sier at denne kan jeg. Endelig har jeg noe å bidra med. Dette er jo Beyoncé. Trodde jeg. Og så sier han, ja, er du sikker? Er ikke det her, da kan dette være feil nå, men er ikke dette her Rihanna da? Og jeg bare, jo. Selvfølgelig er det Rihanna. Og så viste det seg at han ikke bodde så veldig langt unna meg, så jeg spanderte taxi på vei hjem. Han skulle hoppe ut noen blokker før meg, men det var et lite stykke unna. Og jeg ble fullere og fullere utover den kvelden der, så når vi satt oss inn i taxi, jeg husker så vidt denne taxi-turen. Men vi sitter i baksetet begge to, ved hvert vårt vindu. Jeg tar opp beinet mitt, legger det på fanget hans, og sier, kan ikke du massere meg litt da? I taxien. Stakkars taxisjåfør. Og så snur han seg, ser på meg sånn, nei. Det var det. Og så sier jeg, ja, det var hyggelig da. Takk for i dag, liksom. Han ba, ja, hyggelig. Ha det. Fikk ikke noe klem, og så gikk han. Så hørte jeg aldri noe mer fra han. Så. Hvor gammel er du? Jeg er 26. Jeg blir 27 den 20. november. Og da er det bare 3 år til jeg er 30. Jeg tror jeg kaster opp. Så 20. november må dere huske å gratulere meg. Når begynte du å sminke deg? Jeg begynte ganske tidlig å sminke meg. Det var før jeg flyttet i fosterhjem, så jeg var... Det var før jeg fylte 14. Nå så er det jo veldig vanlig å sminke seg når man er 10. Men det var nesten ingen i klassen min da jeg begynte, som hadde begynt med sminke. Sånn at det var ikke så stort press på akkurat det sminkegreiene. Men jeg sleit jo veldig mye med kviser da jeg var yngre. Det som er så trist er jo at jeg sminket meg jo før jeg skulle legge meg til og med. Fordi jeg følte meg så stygg. Så jeg gikk jo konstant med sminke. Og jeg husker at mamma sa sånn,
du må ikke bli avhengig av sminke, det husker jeg hun sa. Hvis du fortsetter sånn, så blir du avhengig av sminke. Og jeg bare, avhengig av sminke, jeg fant ikke avhengig av sminke. Men så skjønte jeg jo veldig godt hva hun mente, og det var det at jeg begynte å like bedre det speilbildet jeg fikk når jeg hadde på sminke, enn jeg ikke hadde på sminke. Og da blir man avhengig av å ha på sminke for å føle seg bra, og det burde man jo egentlig ikke, altså sånn. Man burde like seg bedre uten sminke enn med sminke, på en måte da. Hvis man forstår konseptet av sminke. Mange gjør sminke fordi det er kunst og sånn, men mange sminker seg også fordi de synes de er stygge, rett og slett, uten å sminke, og det er ganske trist, og det gjorde jo jeg. Svarer du sjeldent på PM? PM, er ikke det sånn gamlinger sier til Facebook-meldinger? Send meg en PM! Det er veldig periodevis når jeg svarer, jeg leser så å si alle meldinger jeg får, mange ganger på kveldene jeg går inn og så leser over det som har blitt sendt til meg og sånt. Det kommer en egen video på det. Det er veldig mye alvorlige greier som jeg ikke vet hvordan jeg skal svare på sånt. Men jeg prøver, og det er mange ganger at jeg velger ut et par som jeg sitter og snakker med til langt på natt, og som jeg hjelper og sånt da. Men det synes jo ikke for dere, så det, ja. Men jeg gjør det. Hvorfor valgte du å bo med gutta? Fordi de to er en av mine nærmeste kompiser, og da var det veldig enkelt valg. Jeg og Markus skulle flytte derfra uansett, og det ble jo slutt mellom Fredrik og eksen hans, og han ville starte noe kult her. Så jeg venter fremdeles på at vi skal starte noe kult her. Hvor glad er du nå, sånn 1-10? 8, kanskje? Kan vi få se din siste selfie? Åh, Gud! Ok, jeg skal se hva som er lagret. Ok, men den har jeg jo lagt ut på Instagram, da. Men det er min siste selfie. Har du kjæreste, eller i så fall hvor mange? Jeg har 3 kjærester. Hvordan er ditt forhold til trening? Trener du like mye nå som du gjorde tidligere år? Dette spørsmålet får jeg så mye, og det forstår jeg. Fordi jeg hadde jo en periode hvor jeg trente ekstremt mye, og hver dag. Og jeg delte det jo hele tiden. Jeg har ikke trent siden juni. Jeg har prøvd på en måte å tatt meg en liten joggetur her og der, og tatt noen små treningspass her og der. Men jeg skal begynne igjen. Jeg har bestemt meg for at jeg har lyst til å begynne igjen, og når jeg ser at kroppen min fremdeles holder seg, og at jeg fremdeles har abs, og at jeg fremdeles, så blir jeg veldig motivert av det. Jeg savner å ha noe å gjøre fast hver eneste dag, så det blir trening. Det som holder meg litt tilbake er hvor mye jeg skal dele av det, fordi at jeg liker jo å dele at jeg trener, det har ikke noe med det å gjøre, men jeg blir så fokusert på hvordan kamera skal stå når jeg skal filme når jeg trener, om jeg hopper ut av det, og liksom sånne ting. Jeg vil bare trene for meg selv, skjønner dere hva jeg mener? Så jeg må prøve å finne ut av hvordan jeg skal gjøre akkurat det der. For jeg vil jo lage en serie ut av det, men da må jeg filme. Så jeg må prøve å tenke litt på hvordan jeg skal gjøre det. Men helt ærlig så er det det som på en måte har stoppet litt opp. Hvordan går det om dagen? Det går veldig bra om dagen, takk som spør. Yes, dere, men jeg tenker at jeg gir meg der. Og hvis det er noe dere lurer på til neste Q&A, så er det bare å stille spørsmål i kommentarfeltet. Husk å følge meg på YouTube, så vi rekker å bli 100.000 innen året omme. Det hadde vært så fett om jeg hadde rukket det. Nå er jo oktober snart ferdig, så det er jo bare 2 måneder igjen. Det hadde vært så gøy. Gjerne kom også med forslag til videoideer, hvis det er noen dere har, og dere skulle ønske jeg kunne gjøre. Så yes, I love you guys. Vi snakkes i neste video. Love you.